Jeg synes det er ganske kjølig i bakken her, da. For det er sånn... Ja, det kommer jo rett i fra fjellet. Det regner jo sammen her, da. Det er sikkert en lys på kamera. På bildet med Olinda. Kristian, så skal du bare gå, da. Ja, men hvilken gang her? Hvilken gang her? Det var jo veldig...